Hei da folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er vi inne på Hypixel, og vi skal nok en gang spille enda mer Build Battle på kanalen. Og fytti katta som jeg gleder meg på å spille Build Battle nå. Ok, så forrige gang så lagde vi et tempel. Det husker jeg sikkert for dem som ser på Build Battle, eller for dem som liker at jeg spiller Build Battle, så husker jeg kanskje det siste gang så laget vi et tempel. Vi begynte ganske stort, men så måtte vi lage mindre. Oi, han har vel skyt meg tilvis. Ok, men da vet du, nok snikksnakk, vi skal komme oss inn på en build battle her nå. Så skal vi skjønne, jeg er veldig spent på hva temaet er. Vær snill, si at det er bra tema. Vær snill, si at det er bra tema. Jeg vil ha et bra tema, vær snill. Please, please, please. Vi får spagetti. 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 Ok, Hypixel, dere gir meg den snåleste utfordringen enn noen ganger tror jeg har skjønt å ta, skulle jeg si. Noen ganger har skjønt å ta. Så, da trenger jeg en del ting fra dere. Jeg husker nå at jeg kan ikke bygge for stort. Jeg kan ikke bygge perfekt. Det må være lite, og det må være greit. Kult å se. Så jeg startet av her med å lage en liten bunn. Dette er da tallerken, for dem som ikke visste. Kanskje jeg må lage en lenge. Nei, går fint. Jeg har egentlig ingen planer på hvordan jeg skal lage spagetti i Minecraft. Det har jeg ingen anelse på. Så jeg tar det egentlig litt som det samme. Der. Så går vi utover sånn der. Skal vi se her nå. Vi fortsetter bare vi. Vi skal få klar å fullføre den her. Og her har vi plata våres. Veldig fin plata, må jeg si. Veldig nydelig. Skal vi se hva som stilles her. Får vi i alle fall litt ujevnt. Sånn, der. Og så blir det laget spagetti igjen. Men kan i svarte så skal jeg lage spagetti nå, skal jeg bruke glass eller? Skal jeg bruke glass kanskje? For at hvis jeg gjør sånn her nå, så kanskje det skjer som noe spagetti. Ok, men yes, jeg har i alle fall kommet meg hit. Det ser jo fantastisk dårlig ut. Det ser utrolig dårlig ut, så herregud hvor dårlig det ser ut. Men jo, vi skal også ha kjøttboller. Kan vi ha dark da? Eller kanskje vi kan bruke coal blocks? Siden det ser, vet du, vi må ha brune. Nå må vi ha sånn meatballs. Gjør vi sånn. Der. Jeg prøver å illustrere noe spagetti her. Jeg vet at jeg ikke klarer det, men jeg prøver mitt aller beste i alle fall. Sånn. Det er spagetti, ok. Det er spagetti. Sånn, det ser ikke sånn. Nei, glem det. Dette ser så virkelig ut som noe spagetti at det er helt utrolig. Ok, så vi kan i hvert fall bruke OA Code Planks for å få en sånn high bucket, skal vi se. Så det ser litt mer bedre ut, forhåpentligvis. Jeg synes det ser helt tåpelig ut da. Men bare for å få litt forklart her nå, så har vi platen her. Vi har platen vår her nå. Så har vi det gule da, det er da spagettien. Dette er da tomatosaus. Tomatosaus, at det er tomatosaus. Og så har vi kjøttbolla. Ja. Det kan jeg gjøre faktisk nå. Det er å... Siden det var ett minutt, så kan jeg sette opp sånn explanation, kan det hette. Skal vi se om jeg finner det. Dreng iron block. Kan vi bare søke opp selvfølgelig. Sign. Sånn, da tar vi 1, 2, 3. 1, 2, 3. Så setter vi bare slag opp på her, så skriver vi her. Spagetti. Tomato sauce. Meatballs. Der. Ok, da har vi i hvert fall gjort det. Da er vi klappet og klar. Det er rett og slett
Jeg vet ikke om jeg har klart å gjort det noe bedre. Jeg er veldig, veldig spent på å se hva de andre gjør. Jeg kan bygge, jeg ser som smør. Men, eller cheese selvfølgelig. Men, får ikke det beste skåret med meg. Får en pute dessverre, og her er det bare, sikkert bare grief, sikkert bare. Og bare kødda. Nei, superpup, det er, hva er det her for noe? Hva er det her for noe? Ser ikke ut som noe spagetti i alle fall. Og her har vi noe, ok, som har laget en sånn demo, ja. Ok, ja, helt ok, synes jeg den er helt ok. Jeg ser nå at jeg har ikke kommet til å hinte frem da at det her er noe skjøttboll da. Nei, men noe spagetti, men greit, spagetti, ja, det skjønte jeg. Siden at det er så fint, han har fått med en gaffel og sånn der, så skal han få en ok for meg. Han her har fått med et sverd og en bolle. Beklager, beklager, men herregud, det ser jo ikke noe så ut som her. Hva er det her for noe nå? Nei, det her tror jeg var et veldig vanskelig tema for alle sammen som konkurrerte, altså. Det her tror jeg var et veldig vanskelig tema. Det tror jeg. For det ser jo ikke veldig ut sånn, da. Her er Nordvind, det er da med. Sånn ser, kan jeg også se her på Explanation, skulle jeg ikke se. Men nå har du spagetti med tomatsaus og det der. Åh, gjør vi good? Ikke i poop, nei. Nei, vi skal vinne, jeg skal vinne. Her er vi, hva er det her for noe da? Hva er det for noe? Jeg vil så bare så blue, så jeg blue det opp. Ok. Uki, nei. Det går jo ikke så veldig bra med folkene der. Hva er det her for noe? Vannkran? Er det vann? Nei, ja. Vet du, jeg aner ikke. Jeg har ingen anelse på hva det her er. Dette var et forferdelig masse tema. Åh, denne vet du. Det var helt grei. Helt grei. Det var helt grei. Må tenke meg litt lenger ut på inn i dybden på spagetti. I hvert fall i Minecraft, for jeg vet at dette er et ganske vanskelig tema å bygge, altså. Og det var han nesten vann, faktisk. Og vi kom på andre plass. Vi kom faktisk på andre plass. Det er kult. Det er kult å komme på andre plass. Det er stille. Det er stille. Nei, men vet du, det var et forferdelig vanskelig tema. Det synes det var, tror du kanskje det er det vanskeligste tema jeg noen gang har vært borte, i alle fall på Hypixel. Så jeg må si tusen hjertelig takk for å se på videoen her. Jeg håper virkelig at du likte dagens mandagsvideo. Dagens video. Så da har du så det utrolig stor pris på om du har kunnet klikke på like-knappen, om du kunne ha kommentert, om du kunne ha abonnert. Og så får du ha en fantastisk dag og fantastisk høstferie til deg som har det. Videre så snakkes vi i morgen med en ny video. Ha det bra.